sidoadressposisjon. Samt redusere opp fram bagasje til skiltet med sikkerhetsbeltets oppgang. Vær også forsiktig med å åpne bagasje slik at ingen bagasje faller ut. Og før du går, ta flytagens siste sjekk slik at du ikke glemmer igjen noen ting ombord. Vær også oppmerksom på nivåforskjell mellom nye og trua når du går av. Vet du ikke det er forstyrret til å merke deg i kanalen, så blir det